Sunn Robert, du skal ta over Sundhaugen fra neste år. Ja, eller faktisk september I år. September I år, men det blir ikke noe så veldig stor drift I vinter. Oppussing. Oppussing. Hva kommer til å skje med Sundhaugen når du tar over? Videreføring av det Arild og Gunn har startet, ikke minst, med altså restaurantdrift, kafédrift vil jeg kalle det. Mm-hmm. På søndager og dans på annenhver fredag. Men ikke minst så vil jeg lage det altså, til et sted for folket, altså, hvor det blir et enda mer bruksted enn det nå, da, at folk ynder å komme hit på, hvis de har et jubileum I familien, hvis det en firmafest, hvis det et bryllup, altså skal bli et naturlig sted som, å reise til. Som et vanlig selskapslokal, med andre ord. Veldig stor del av driften nå, på grunn av, for det, derfor jeg ønsker å puste opp på, jo at det skal bli selskapslokaler ja. Også. Andre etasjen jo veldig ubrukt. Mm. Fordi da, nå har det vært søndagsmiddag og som du sier, dans til annen ja. Men ikke, det har jo ikke skjedd noe ellers her. Nei, og det det Gunn og Arild, jeg jo så heldig å få lov til å jobbe tett med å overta, altså jeg blir jo stafettbinden videre, mm. så jeg har jo gått her med de hele august, og nå har det jo FMC, var jo her nå, mm. Forrige fredag, med en gruppe, og det jo helt fantastisk å få de hit, for det har jeg jobbet med, steder I Øvre Eiker før som har prøvd å få FMC fra Kongsberg til å komme ned hit, og de kom bare på egen hånd. Mm. Nå skal det være en begravelse her neste... Altså, de på vei, de som har vært, Arild og Gunn som har vært her, men de jobber ved siden av og føler at de har ikke kapasitet til å utvide. Mens jeg skal da prøve å satse 8 måneder, 100% Sundhaugen hver sommer, 10-årsperspektiv, og så prøve da kanskje ha tid til å gjøre andre ting. På de 4 måneder som var igjen, I et år. ja. Ja, du jo engasjert I kultur og på kulturkontoret og ja. Skal være med på ungdomskaféen som vi så I går. Så jeg har veldig lyst til å ha kapasitet, og det foregår mye på vinteren, så jeg synes I mitt hode så fungerer dette veldig bra for en sammensmeltning da, av de to verdene. Mm. Og at jeg kan gjøre ting på vinter som kultur og ungdom, som jeg ikke rakk når jeg var frisøresalongeier. Men nå rekker jeg, har jeg tid til det, og får lov til å være med på den delen. Mm. Mens jeg da restauranteier, jeg kaller det paviljongeier, ja. Mm. For det det jeg kaller leier, det. Leier, kanskje? Leier. Ja, paviljongideen eier jeg, mens jeg leier av, ja, jeg leier vel av kommunen da, ja. Som forvalter for stat. Ja, ja, for det jo staten som eier eier. Ja. Nei, men da kan vi se frem til en litt mer spennende sesong neste år, da. Ja, jeg skal... Mange som spør da etter 9 mynter. Jeg hadde jo det samme med Aine Andersen. Og det blir noe av det samme, men jeg har jo plutselig fått 260 kvadrat å leke meg på. Mm. Så det blir jo mer. Ja. Ja. Men du jo en mann med litt spillopper I blodet, og... Nå jeg nyforelsket I Sundhaugen, og så skal vi da se hvordan vinteren går, og så gifter jeg meg til sommeren, og så får vi satse på at det blir et langt, lykkelig ekteskap. Jeg har vært en veldig, veldig, veldig ok utleier. Altså, mm. kommunen veldig fin for meg å ha med å gjøre. Ja, ja men kjempebra. Gleder meg. Lykke til. Ja, takk. Mm.